grave i sanden. Når vi kommer hjem. Mamma, når er vi fremme? Om et par timer, kanskje. Kanskje før hvis trafikken holder sammen. Hei, pass på at du ikke søler i setet, da. Mm. Du er så utrolig flink du var til å svømme, da. Ja, du var kjempeflink. Skal vi synge en sang til? Ja. Hva skal vi synge, da? Tresko. Ja. Du og jeg og vi to seilte i en tresko. Treskoen velva, du og jeg i elva. Da vi kom til Ellerlandet. Så jeg får deg en eng med mange, mange små lam. Og de skal over et gjære. Du må telle hvert eneste et når de hopper over, ok? Det er bra. Ja. Pappa, hvis tunnelen er stengt, kommer vi til å bli her noen minutter. Kan jeg få gå ut? Du må ikke bekymre deg. Det er ikke farlig å kjøre i tunnelen. Vet du hva? Pappa har ordnet sånn at vi ikke blir stengt inne. Kan ikke du tegne den stranden vi var på?
15 minutter nå, så er vi igjennom. Flott. Det var godt med en tur ut. Nesten en time i vannet, det er en ny rekord. Ja, vi trenger det. Kom oss litt vekk av og til. Se noe annet. Hold kjeft, da! Gi deg et slutt!